Trapaholics, real trap shit. Drop the bass. Clap my neck up. Let's go party. Are you ready for Club New Year's party? Club Monaco. Let's go party. Party at the Club Monaco. Var det ikke sånn at Hansi hadde planer om å dra dit bare for å se hva som var greia? Ja, når han ble 18 år. Når han ble 18 år, så dro han dit, og så var det lagt ned eller noe. Var det ikke noe sånt da? Jeg tror det. Men ja. Oh, shit. No more Club Monaco for you. Det er klassisk, ass. Stakkars gutt, altså. Han ville bare tykle opp med Nikon, liksom. La han, da. Broken man. With a broken plan. Ja. I'll be your backup. Tror du det er en inngang fra den der bilkjappa her? Mm. Nei, det er det ikke. Det ser ikke sånn ut. Nice cars, though. Ja. Grønne var fine. Ja, faktisk. Og en Falcogini. Falcogini, Abidanza. Very fast car for you. Make it go to 1-200 very fast. Dårlig Italien. Nei, jeg tror ikke min er noe bedre, altså. Det ser ut som om det er en dør bak her. Mm. Og så er det en dør der oppe, men der er det en kamera. Men jeg har med den jammer-dritten da, hvis det trengs. Ok. Hva tenker du? What you think, boss? Go top eller go low? We go low. When they go low, we go high. When they go high, we go low. Vil du pick lock, eller skal jeg pick lock? Fordi jeg tenkte en av oss må passe på personen som står inne der. Ok. Okay, right on the lookout, liksom. Ja. Zero hour. Ok, jeg følger med. It's 0 hours. Gen 6 security center. Steel and security jewelry. Ok, foreløpig coast is clear. Foreløpig. Så, snart ferdig nå. Looking good. Det som er litt kult er at vi får faktisk deaktivert kamera når vi kommer inn her da. Jeg tror det der er security center, men vær obs, det kan være en person i der. Ok. Ok, for at vi skal disable kameraet, så må vi cappe han der, altså. Ok. Hva tenker du? Faen, jeg har ikke lyddempe på. Shit. Ok, jeg kan gjøre det. Fuck, jeg bytta pistol. Shoot the best. Sorry, was beating my chest to feel like a real man. Hit the button. Beating my chest to feel like a real man. Trenger vi å bagge han? Det trenger vi kanskje ikke. Jeg tror ikke, altså. Jeg tror vi går rett. Legg. Sånn, da har vi disabled cameras. Det kommer et annet tasje, da. Ja. Bare pass på at ingen ser oss med våpen, fordi det er folk som tror å passe. Åh, oh, shit! Det kom en civilian der. Okay. Bare la han passe etter. Jeg lurer på om han skal gå forbi her også, tror jeg. Tror jeg også. Ja, han skal det. Ok, coast is clear. Ja. Oh shit, en der! Shit. Man, folk har litt til liv, altså. Du loker i back alley. Ja, hva skjer? Oh, spørsmåltegn. Oh. Det er sånn at faen drar til Starbucks, liksom. Hva faen er det? Ja. Kjøpte en burger, liksom. Kjøpte en burrito, liksom. Ja. Burrito. Må prøve Los Tacos, veldig god budget der. Ja, jeg har faktisk prøvd Los Tacos, tror jeg. Det var ganske bra. De putter mye opp i burritoen hans. Det var tjukk, da. 100 spenn for en burrito, liksom, men... Ja. Nei, det er juicy. Men iblant så er det greit, da. Bare kose deg litt, liksom. Ja, liksom... Det er det jeg ser på rikdom, at du kan kjøpe deg noe god mat et eller annet sted, liksom. Det er ikke jeg har en dyr bil, liksom, men bare spiser... Oh shit! Var det vakt, eller var det vanlig person? Sivil. Ok. Vakt. Oh shit! Shit.
Oh shit. Faen. Åh, oh, kommer han! Kommer han ut! Åh, vi har ikke noe sjans da. Skal vi bare go loud, eller hva tenker du? Ja, vi har ikke noe vagn nå. Ja, let's go. De kaller meg Purple Snake. Nei. Det hørtes ikke helt riktig ut. Ja, Purple Snake. Sette på en drill her. Og så må vi, vi må egentlig bare knuse de display-casene og ta jewelry, ass. Ja. Let's get to the wrecking. Det er i virkeligheten da, det er en ganske crazy yrke da. Ja. Shame on you. Det er mye jewelry her da, som vi må ta med til bilen igjen. Det er mye, ass. Egentlig jeg burde åpne døra til den der... den her, fordi det kan hende at... Bilen kan komme der. Ja. Sjekk, Malcolm er helt John Wick, ass. Jeg glemmer at jeg ser ut som John Wick, vet du. Ser ikke ut som du er. Bæler. Jeg kommer og dekker deg. We are starting. Grill. En av nevøen min ringer, så jeg må bare... Hva skjer da? Hva er det sånn? Nei, jeg driver og spiller Payday 2, ass. Hva gjør du? Jeg er ferdig å lukke på den. Åh. Wow. Jeg vil gjerne ha fri i morgen igjen, altså. Mm. Jo. Vi får skole igjen. Ja. Har du gjort det? Ja. Bare, bare lukke på den. Ok. Ja. Nei, nevøen vil vel joine også. Så ja. Han er lukket snart da. Om 20 minutter som jeg stikker på butikken kjaptur, så er jeg tilbake. Ja. Faen, denne pistolen her var digg, ass. Hvilken er det? Jeg tror det er John Wick sin, faktisk. Look at Malcolm! Ja, det var deilig å skyte, da. Ja. Det følte vibrasjon. Helt rett. Men det var litt dyp. Det var 2 inches too deep. Ja. Oi, og bilen har kommet da, så den er langt ute der. Skal vi ta, ja. Vi må nok ta flere runder da, fordi det er mer jewelry. Nei, det er massevis. Ja.
Do you like pina colada? We'll be dancing tomorrow. Var det han kompisen? Ja, okay. Det er nødvendig. Whoa, shit. Å ja, han bare ble en av de båtene, jo. Ok. Ja, han måtte oppgå til. Ja, heftig. Det er litt kult at vi går an, da. Han bare inviterer at vi går i chat. Nå kaster jeg baggen utenfor her, da. Ja. Jeg fikk ikke invitert ham til party-chatten. Okay. Det sto et eller annet der man kan ikke pulle innstillingen hans. Okay. Nei, kødd da! Shit, nå har det... Det har blitt bugget på meg. Jeg kan ikke kaste bagger lenger. Oi. Faen. Da må jeg bare passe på ikke ta flere bagger. Ja. Jeg lurer på om vi skal hoppe ut av party-chattene og bare være in-game-chat. Ja. Kommer det jævlig mange inn i banken her, da? Ja, fint med oss. Jeg har fått med alt her. Har vi fått med oss alt? Skal vi stikke? Åh, oh, det er flere bagger der, altså. Ja, det er party. Ganske mange, egentlig. Oh. Faen, jeg irriterer meg at jeg ikke kan. Slippe baggen, ass. Du bare går ut og koser deg litt, ass. To til. Det var det siste, tror jeg. Er vi rolling? Å, der ligger en bag her borte. Han der Clover er også en bag. Ok. Shit, we got bad company.
cops moving in. Real bad cops. Keep your heads down. Så, okej, Clover, var är det? Clover, follow me. Så. Hasta la vista, baby. Nei, jeg hopper ut av party-chattene. Ok. That was messy, but sometimes it gets messy. But you ended up on top. That's what's important. Great work. Er du med, Mark? Yes, sir. Ja, han var ganske irritert, fordi han var egentlig på level... jeg vet ikke, 40 eller 50 eller noe. Nei. Men plutselig når han startet spillet nå, så var han på level 8. Ah, shit, han mistet alt. Ja, han var kanskje mistet alt, altså. Han burde jo lagre alt, da, uansett. Ja, det er rart, altså. Hm. Jeg synes det er rart jeg ikke får invitert han til en gruppe her, ja. Flere spillere på grunn av en innstilling deres, ok. Hva er den innstilling? Hva betyr det? Jeg ikke skjønner. Hva faen den? Hva faen betyr det? Den dritten den. Får ikke noen sånn privatgruppe greier her nå? Skjøy da. Ok, la meg opprette en ny gruppe da, så sender jeg deg inn mitt. Ok.
Faen, hvorfor går det ikke? Ok, la meg ta enda en ny gruppe. Sorry. Det går bra. Ja, det går bra. Veldig, veldig bra.